Historien jeg skal fortelle vil avsløre hvordan tillit kan være ødeleggende og lære leksjoner ingen forventer. Min kone ba om et åpent forhold bare for å bedra meg uten skyld. Mitt navn er Vegard, jeg er 32 år gammel og bor i Bergen, i Vest-Norge. Jeg hadde alltid forestilt meg at ekteskapet mitt med Sigrid ville være solid, en trygg havn midt i verdens stormer. Vi hadde et rolig liv, delte morgener på fisketorget i Bergen, turer i fjordene i helgene og spaserturer gjennom sentrum med sine fargerike trehus og bratte gater som minnet oss om byens sjarm og tradisjon. Jeg hadde aldri forestilt meg at Sigrid kunne be om noe som ville forandre alt for alltid. Hun overrasket meg en vinternatt, da snøen falt lett over bryggen og fjordvinden skar i ansiktet. Sigrid så på meg med de blå øynene jeg alltid trodde jeg kjente, og sa at hun ønsket å prøve et åpent forhold. I begynnelsen prøvde jeg å forstå. Jeg tenkte at det kanskje bare var nysgjerrighet eller en refleksjonsfase om oss to. Jeg, Vegard, som alltid hadde verdsatt lojalitet og nærhet, aksepterte motvillig, i tro på at kjærligheten ville beskytte oss. De første dagene prøvde jeg å holde meg rasjonell, fokusere på arbeid og prosjektene i livet vårt sammen. Men en merkelig følelse begynte å vokse. Hun virket mer fjern, smilte mindre når hun kom hjem, og hver gang telefonen vibrerte, trakk Sigrid seg unna som om hun skjulte noe. Mens jeg gikk gjennom Bergens gater, luktet sjøen blandet med snøen og så på båtene i havnen, kunne jeg ikke fjerne trykket i bristet. Hver liten endring i hennes oppførsel virket som en stille advarsel jeg ikke kunne ignorere. En fredag avtalte vi å spise middag i sentrum. Sigrid sa at hun måtte innom en kafé i Vågen raskt før hun møtte meg, men det var noe i stemmen hennes som ikke virket oppriktig. Hjertet mitt slo raskere. Den norske vinterkulden virket mindre intens enn angsten som vokste inn i meg. Jeg kom til restauranten og så henne sittende alene, med en rød jakke som sto i kontrast til den hvite snøen og den grå himmelen. Blikket hennes var fjernt, som om hun observerte meg, men samtidig ikke var der. Jeg prøvde å starte en samtale, snakke om dagen, om arbeid og rutine, men svarene var korte, mekaniske, uten følelser. Hver gest, hver pause i talen, virket innøvd. Jeg følte at verden min falt sammen i stillhet, mellom lyden av lett regn mot vinduene og refleksene fra havnen i de frosne vannenpølene. Det var da jeg skjønte at noe var galt. Det var ikke bare avstand, det var hemmeligheter skjult bak smilet jeg stolte så mye på. Smerten begynte å sette seg, og en beslutning formet seg i hodet mitt. Jeg måtte finne sannheten, koste hva det koste ville. Dagene som fulgte prøvde jeg å opprettholde normalitet, men hver melding på Sigrids telefon gjorde meg urolig. Hjertet mitt slo raskt uten noen åpenbar grunn. Mens jeg gikk gjennom Bergens gater, forbi det historiske fisketorget og brosteinsgatene på bryggen, virket hvert detalj som en forsterkning av min angst. Lukten av sjøen blandet med den kalde fjordbrisen virket nå skarpere, nesten som om den reflekterte spenningen som vokste inni meg. En ettermiddag la jeg merke til noe jeg ikke kunne ignorere. En felles venninne, Helene, hadde lagt ut et bilde på en jazzbar i sentrum av Bergen, Jazzcafé Blå, kjent for sine livemusikkvelder. I bakgrunnen av bildet var Sigrid, leende, med et vinglass, sammen med en blond mann jeg aldri hadde sett før. Magen min snudde seg. Jeg prøvde å rasjonalisere, tenke at det kanskje bare var vennskap, men hver gest hun hadde på bildet virket intim, hvert smil virket innøvd. Sinne og smerte begynte å brenne inni meg, som den kalde nordavinden som skjærer til benet. Jeg begynte å observere mønstret. Sigrid sa at hun var opptatt med møter eller arrangementer på universitetet, men dukket opp på steder jeg ikke kjente til. Unnskyldningene hennes var overbevisende, men instinktet mitt, som sjelden tar feil, sa meg at noe var galt. En søndagsmorgen bestemte jeg meg for å følge henne diskret. Jeg så Sigrid gå gjennom trange sentrumsgater, krysse Vågen, til hun gikk inn på en liten kafé skjult mellom gamle håndverksbutikker. Den blonde mannen fra bildet var der, smilende og la armen sin intimt rundt Sigrid. Hver detalj forsterket følelsen av svik. Jeg satte meg på en benk i nærheten, og så på vannet i havnen og båtene som sakte vugget. Snøen falt sakte og skapte en kontrast til kulden jeg følte i bristet. Hver gest av dem var en stille bekreftelse på at min verste frykt ble virkelighet. Båndet vi hadde bygget gjennom årene, syntes å falle fra hverandre raskt, og jeg følte meg maktesløs overfor noe jeg aldri hadde forestilt meg å møte. På slutten av dagen gikk jeg hjem, og hvert steg føltes tyngre enn det forrige. Jeg tenkte på å konfrontere henne, men visste at jeg måtte ha konkrete bevis før noen avgjørelse. Jeg installerte diskret en liten sporingsapp på telefonen hennes, uten at hun merket det.
Neste dag viste en rekke møter og bevegelser klart at Sigrid levde et parallelt liv uten å bry seg om min smerte. Hver lokasjon, hver kafé eller bar hun besøkte, forsterket den harde realiteten. Ekteskapet vårt ble demontert foran mine øyne, og kvinnen jeg elsket hadde valgt å lyve. Den kvelden, mens snøen falt over Bergen og refleksene fra lysene spredte seg i de våte gatene, skjønte jeg at jeg måtte handle med forsiktighet, men også med besluttsomhet. Følelsen av svik var overveldende, men en indre styrke begynte å vokse. Jeg måtte finne hele sannheten før jeg tok noen avgjørelse om fremtiden min. Neste morgen våknet jeg med tungt hjerte, men fast bestemt. Hver hukommelse med Sigrid, fra spaserturer langs Byfjorden til koselige kaféer på Bryggen, virker nå preget av mistillit. Jeg tok på min tykke ulljakke, satte på mine vanntette støvler, og gikk ut for å finne svar. Instinktet mitt sa at jeg ikke kunne utsette sannheten lenger. Jeg fulgte Sigrid diskret til Sandviken, der hun påstod hun hadde et arbeidsmøte. Fra avstand så jeg at hun gikk inn i en liten kafé mellom gamle lagerbygninger og fargerike hus. Den blonde mannen fra bildet var der, smilende og lente seg mot Sigrid med fortrolighet. Hver gest virket innøvd, hver latter delt var et skarpt stikk i brystet. Følelsen av maktesløshet var intens, men jeg visste at jeg måtte holde roen og observere nøye. Jeg satte meg ved et nærliggende bord, tok en kaffe for ikke å tiltrekke oppmerksomhet, mens finregnet begynte å danne små dammer på brosteinsgatene. Hvert deres bevegelser bekreftet det hjertet mitt allerede hadde mistanke om: Sigrid var utro. Jeg så intimiteten i gestene, samspillet i blikkene og lettheten hos noen som ikke følte skyld. Brystet mitt strammet seg, og en blanding av sinne og sorg strømmet gjennom kroppen, som den kalde vinden som blåser ned fjellsidene på Fløyen om vinteren. Jeg gikk hjem den kvelden uten å konfrontere henne. Jeg måtte organisere tankene mine. Jeg gjennomgikk mentalt alle meldinger, bilder og små ledetråder hun hadde sluppet. Hver detalj ga mening, som brikker i et mørkt puslespill. Den kalde natten i Bergen syntes å reflektere tomheten inni meg, men en besluttsomhet begynte å vokse. Jeg måtte handle klart og planlegge hvert steg nøye før jeg tok en drastisk avgjørelse. Dagene som fulgte, fokuserte jeg på å observere mønstre. Hver hennes utgang, hver overbevisende unnskyldning, bekreftet intuisjonen min om at utroskapen ikke var et isolert tilfelle. Jeg fortsatte å følge hennes steg diskret, oppdaget møter i små barer, skjulte kaféer og gater jeg aldri hadde vært i. Hvert bevis var en smertefull bekreftelse på at Sigrid levde et parallelt liv, og nøt øyeblikk jeg aldri hadde forestilt meg å dele. Følelsen av svik ble intens. Jeg følte meg ikke bare lurt som ektemann, men også som noen som stolte fullt og helt på henne. Båndet vi hadde bygget gjennom årene, syntes å falle sammen raskt. Mens jeg gikk over lille Lungegårdsvannbroen og reflekterte over vår historie, skjønte jeg at jeg måtte konfrontere virkeligheten, uansett hvor smertefull den var. Besluttsomheten min vokste, drevet av behovet for å forstå sannheten og beskytte mitt eget følelsesmessige velvære. Neste dag sto jeg opp med tungt hjerte, men resolutt. Jeg følte at jeg måtte konfrontere Sigrid før smerte og usikkerhet ødela forstanden min. Jeg tok på den tunge kåpen min, satte på vanntette støvler og gikk gjennom de snødekte gatene i Bergen, pustet inn den kalde vinterluften. Hvert steg minnet meg om de lykkelige øyeblikkene vi hadde hatt sammen, spaserturer langs Bryggen, sommerettermiddager i Fløibanen, og hvordan alt nå virket uopprettelig fjernt. Jeg fulgte Sigrid til en diskret kafé i Nordnes, der hun påstod å ha et arbeidsmøte. På avstand observerte jeg scenen jeg allerede kjente, den blonde mannen ved hennes side, leende og lente seg intimt mot henne. Brystet mitt strammet seg, og en blanding av sinne, sorg og vantro tok over. Hver gest var en smertefull fasett av utroskap, og følelsen av maktesløshet knuste meg, som den skarpe kulden som strømmer ned Ulrikens skråninger. Jeg satte meg stille og observerte hvert detalj. Sigrid virket avslappet, uvitende om spenningen som vokste i meg. Det var som om vi levde i parallelle verdener, hun nøt øyeblikk av glede, mens jeg bar vekten av mistillit og smerte. Hver latter, hver berøring med den andre mannen, var en grusom påminnelse om at tilliten bygget over år ble ødelagt foran øynene mine. Jeg bestemte meg for at jeg ikke kunne vente lenger. Jeg gikk hjem og gjorde meg klar for en direkte konfrontasjon. Jeg satte meg ved kjøkkenbordet, med en rikende kopp kaffe, og pustet dypt for å kontrollere følelsene mine. Da Sigrid kom inn, var spenningen merkbar. Øynene hennes søkte mine, og jeg så et glimt av overraskelse og frykt. Jeg holdt stemmen fast og klar. Sigrid, vi må snakke. Jeg vet om dine hemmelige møter.
Hun svelget hardt, prøvde å smile, men uttrykket hennes avslørte nervøsitet. Hun prøvde å forklare. Vegard, det betyr ingenting. Jeg var forvirret. Men jeg hadde allerede sett alle bevisene. Møter på kaféer, slettede meldinger, klare tegn på at hun levde et parallelt liv. Det var ikke lenger mulig å fornekte. Tilliten bygget gjennom årene var ødelagt. Ord kunne ikke gjenopprette den. Mens hun snakket, følte jeg en blanding av lettelse og smerte. Lettelse over endelig å ha konfrontert sannheten, smerte over å innse at kjærligheten jeg følte ble sviktet på en så kalkulert måte. Stillheten i leiligheten var overveldende, som den strenge vinteren i Bergen, når snøen dekker hver gate og plass. Jeg forstod at ærlighet, selv om den er smertefull, var avgjørende for å gå videre. Jeg måtte bestemme min fremtid, mitt velvære og gjenoppbyggingen av mitt følelsesmessige liv. De neste dagene observerte jeg Sigrid nøye, på jakt etter tegn på anger. Hvert sted jeg tok gjennom gaten i Bergen, hver kafé og plass vi pleide å besøke, minner meg om det vi delte og hvordan alt nå syntes omsluttet av bedrag. Smerten fra utroskapen var intens, men jeg begynte å innse at jeg måtte forvandle sjokket til personlig styrke, prioritere mitt eget liv og følelsesmessige integritet. Jeg følte at det var på tide å sette klare grenser og avslutte dette kapitlet i livet mitt. Jeg avtalte et siste møte med Sigrid i en diskret kafé i Sandviken, borte fra smertefulle minner. Hun kom med et bekymret uttrykk, tydelig angrende, og hjertet mitt slo raskt, men jeg var bestemt på å ikke la følelsene styre. Jeg satte meg, pustet dypt og begynte. Sigrid, jeg vet alt. Ditt hemmelige liv har ødelagt tilliten vår, og jeg må gå videre. Hun forsøkte å rettferdiggjøre seg, ordene hennes var svake foran den uomtvistelige virkeligheten. Hun gråt, hulket og ba om unnskyldning, men jeg forstod at smerten hun hadde forårsaket ikke kunne slettes. Hjertet mitt gjorde vondt, men besluttsomheten om å beskytte mitt eget velvære og min verdighet vokste for hvert øyeblikk. Jeg måtte prioritere mitt eget liv, min lykke og min følelsesmessige frihet. De neste dagene fokuserte jeg på å gjenoppbygge min rutine. Jeg gikk tilbake til turene i Fløyen og Bymarken, oppdaget skjulte kaféer i små historiske gater i Bergen, og dykket inn i nye hobbyer som ga meg glede og fokus. Hver aktivitet forsterket min autonomi og minnet meg om at Sigrids utroskap ikke skulle definere min fremtid. Jeg begynte å forstå at ærlighet mot meg selv og verdsettelse av min egen verdighet var avgjørende for å gå videre. Etter hvert forvandlet den opprinnelige smerten seg til følelsesmessig klarhet. Jeg innså at egenkjærlighet måtte være grunnlaget i livet mitt. Byen Bergen, med sin blanding av tradisjon og modernitet, ble en bakgrunn for personlig gjenfødelse. Hvert skritt jeg tok gjennom Bryggens trehus eller langs Vågens kanter minnet meg om at jeg kunne bygge opp livet mitt igjen uten å avhenge av noen som ikke verdsatte tillit. Før jeg avsluttet dette kapitlet, følte jeg at jeg trengte et siste møte med Sigrid, ikke for å diskutere eller søke hevn, men for å bekrefte mine grenser og min nye vei. Jeg understreket at min prioritet nå var mitt eget liv, min lykke og min følelsesmessige integritet. Hun forsto, og for første gang følte jeg at det ikke lenger var bånd av bedrag mellom oss. Følelsen av frihet og kontroll over mitt eget liv var frigjørende. Hvis du kunne relatere til denne historien og ønsker å se flere følelsesmessige fortellinger om forhold med sterkt emosjonelt innhold, abonner på kanalen nå, klikk på bjellen for å motta varsler, og utforsk kortene for å oppdage andre ekte historier som kan endre perspektivet ditt på kjærlighet, tillit og valg. Hver historie her hjelper deg å reflektere over hvordan du kan overvinne svik, verdsette deg selv og gå videre sterkere enn noensinne.